sändning än med extra sändning. Bastard! Mitt är bästa höjdpunkten! Är det det fejten? Jag ska se på mig då! Kom deres i tarm deres! Där? Dere orker sikkert ikke å gå på treningsstudio. Hva er treningsstudio? Så ring 4-5-3-2-1-4-7-8-9-10-11! Hva var det han sa? Jeg sa det jeg sa i sted. Åja, da er det greit da. Det er bare å ta opp telefonen for å snakke med Alexander! Det er da, hvis dere er feite, fikser jeg det. Ja, hallo. Jeg bestiller en Alexander. Det kommer han. Hei gutta, er det dere som har bestilt en Alexander spesial? Ja, jeg tror det. Kan dere komme inn, det er så kjølig her ute. Ja, bare kom inn det. Takk. Jeg kom inn det. Still dere på en fin rekke, med en gang. Det er her vi skal spørre! Gutter, gutter, nå skal jeg finne og se hva dere trenger. Litt mage, litt mer til å si. De må få vekk litt mage. Jeg vil anbefale deg å ta armhevinger. Hva skal jeg trenge? Du! Lille venn, ja. Trener på deg med, og du trenger det meste. Jeg vet ikke det. Jeg føler for at du må ta knebøy. Nå gjør du sånn, sant? Ja, sånn. Ja, det klarer du fint, kjekke. Og du, min venn, jeg må ta en liten. Åh, hva er det for noe tull? Er det spesielt for deg? Prøv å holde væsken min. Ok. Jeg sa det, jeg var tomt. Takk ikke. Du skal kunne ta vannet opp på det. Men bare for å gjøre det bra, så skal vi gjøre det. Dette kalles en vekt. Den skal holde han. Holde han? Ja, du klarer den veldig vant. Se. Først tar du opp den, og så løfter den opp på det. Hvordan går det? Kjenner du det? Er det bra? Jeg kjenner det. Jeg klarer det. Det er ikke så enkelt. Men til slutt skal vi mestre alt dette. Kjenner du? Nå, gutter, begynner treningen. Du, min venn, skal ned med stilet. Thank you.
tyskar. Fortsatt med detta tyskövelserna. Han var med dagar. Något icke regler. Och det fick du så. Ja! Då ska jag ha det. Modular, interactive modular, ring, ring.